En sang som heter «Hva var vel livet uten deg?». Er det noen som kan den? Er det noen som ikke kan den? Nei. Er dere klare? Dere som har lyst til å stå, står. Og dere som ønsker å sitte, sitter. Ok? Vi prøver det så vi virkelig får litt fatt på lungekapasiteten vår. Fantastisk og veldig overrasket over hvor mye klang og hvor fantastisk dette koret er. Altså, og nå, det var kjempetrivelig å sitte der og få med seg alt sammen. Det var helt utrolig. Jeg er overrasket. Jeg er helt overrasket over dette. Dette har jeg drevet med 70 år, så bare jeg får synge, så er det topp. Samme hvem som er der. Og spesielt når det er jeg som kan synge også. Det er jo lykkepille å høre på de her, og være med og se hvor glad alle blir. Og ja, nå blir jeg kjemperørt også da, så da renner jeg på øret mitt, og så lever jeg litt, og så, ja. Å få lov å sitte og se kongler. Det var utrolig flott. Jeg var overveldende. Og så få høre den utrolige sanglederen. Det er stort.